Det gagner seg så lite hva godt du har ment, om ikke du gjør det før alt er for sent. For sent er for sent, det er alt en kan svare. Din kjærligste tanke, ditt varmeste ord, er blomster som visner mens såkornet gror. Det er ikke nok at vi stadig får høre om alt det du en gang har tenkt å gjøre. En dag lukkes døren for det du har tenkt. Den dag er hver eneste mulighet stengt. Det haster. Du må ikke nøle så lenge at dagene stjeler den tid du kan trenge. Et skjebnetungt ord er det nakne. For sent. En nådeløs dom, men svært ofte fortjent. Og om du vil slippe å høre det siden, bruk dagene godt mens du ennå har tiden.